Nåde være med dere, og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Velkommen til morgengudstjeneste fra Sagene kirke i uke 31, i overgangen mellom juli og august. La oss be. Gode Gud, vi kommer til deg med alt vi er og alt vi tenker på. Takk for at du alltid hører alle våre bønner. Gi oss hver dag ny tro, nytt håp og ny kjærlighet. Teksten for i dag leser vi fra Romerbrevet, det 8. kapittel. Hva skal vi så si til dette? Er Gud for oss? Hvem er da mot oss? Han som ikke sparte sin egen sønn, men ga ham for oss alle, kan han gjøre noe annet enn å gi oss alt sammen med ham? Hvem kan anklage dem Gud har utvalgt? Gud er den som frikjenner. Hvem kan da fordømme? Kristus Jesus er den som døde. Ja, mer enn det. Han sto opp og sitter ved Guds høyre hånd, og han ber for oss. Hvem kan skille oss fra Kristi kjærlighet? Nød, angst, forfølgelse, sult, nakenhet, fare, eller sverd, som det står skrevet, for din skyld drepes vi dagen lang, vi regnes som slaktesauer. Men i alt dette vinner vi mer enn seier ved ham som elsket oss. For jeg er viss på at hverken død eller liv, hverken engler eller krefter, hverken det som nå er, eller det som kommer, eller noen makt, hverken det som er i det høye eller i det dype, eller noen annen skapning, skal kunne skille oss fra Guds kjærlighet i Kristus Jesus vår Herre. I 1993 mottok Nelson Mandela Nobels fredspris, og han var her i Oslo for å ta imot prisen. Og på et av arrangementene, det var jo både gudstjenester og andre samlinger, så måtte man ta en pause, for det var mistanke om terror eller trusler som gjorde at hele forsamlingen måtte evakueres. Da tok Nelson Mandela ordet utenfor, og jeg var der, men jeg klarer ikke helt å huske om det var på Aulatrappen eller utenfor Oslo Domkirke. Men jeg husker at han sto der og sa akkurat de ordene som jeg nå har lest. Hvis Gud er for oss, hvem er da imot oss? If God is for us, who can be against us? Det var sterke ord fra Nobelprisvinneren. En som visste nesten alt som står i denne teksten om motgang og nød og angst og forfølgelse, og så på sin myndige, men lavmælte måte, sto han igjen med dette og ga det til oss som ikke kan glemme det. Hvis Gud er for oss, hvem er da imot oss? Og ingenting skal kunne skille oss fra Guds kjærlighet. La oss tenne 7 lys, ett for hver av dagene i denne uken. Og i skinnet fra lysene kan vi legge frem for Gud det hver og en av oss har på hjertet.
Og la oss fortsette å be Fader vår sammen. Fader vår, du som er i himmelen, helliget vorde ditt navn. Kom med ditt rike, skje din vilje som i himmelen så og på jorden. Gi oss i dag vårt daglige brød. Forlat oss vår skyld, som vi òg forlater våre skyldnere. Led oss ikke inn i fristelse, men frels oss fra det onde, for riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen. Og la oss avslutte med salmeverset «Guds ord, det er vårt arvegods».